Jeg er litt frustrert, for jeg aner ikke hvordan denne mikrofonen virker. Vegard, kan jeg få din hjelp igjen? Jeg får bare prøve på krysset av gårde. Så den er nok som kan teksten som halvveis bare stiger ned, liksom. Skal funke det. Per Bergersen så levende som jeg noensinne har vært.